Hei, velkommen til Bokbad. Mitt navn Trond Aam, jeg leder for Litteraturhuset i Trondheim. Vi hadde sett fram til å samarbeide med Europadagene i mars i år. Det var like etter nedstengningen av Norge, og Europadagene måtte dessverre avlyses. Derfor er vi veldig glad for at vi nå allikevel får gjennomført denne boksamtalen med professor Lise Rye, professor i europeisk samtidshistorie ved NTNU, som har skrevet bok og som skal samtale med Randi Næss, som har mange års erfaring fra Europa, blant annet NATO og Trøndelags Europakontor. Så hjertelig velkommen. Velkommen til det her digitale bokbadet. Selv med alle koronarestriksjonene rundt oss, så kan vi ikke lette en god diskusjon ligge. Den diskusjonen i dag er om EU og EØS. Med meg så har historiker Lise Rye fra NTNU. Du har skrevet boka Norge i Europa, som handler nettopp om EU og EØS-avtalen. Og første spørsmål er jo naturlig å stille, nemlig hva er det som fascinerer deg så med EU og EØS, at du faktisk skriver i bok om det? Det er vel at vi som et utenforland og et land som har sagt nei til EU-medlemskap to ganger, er det landet utenfor EU som samarbeider tettest med EU i dag. Jeg tror det er det. Og det er jo mange tema som man kan diskutere om EU og EØS, og som er viktig å diskutere og viktig å få opp kunnskapen om. Men jeg tenkte at det er naturlig å begynne på kanskje med det mest aktuelle temaet, nemlig korona og den pandemien man er midt oppi. Og det var jo mange som kritiserte EU da pandemien kom, at EU ikke agert fort nok, at man ikke hadde rette verktøyene. Samtidig så er det mange nå som ser at endelig så har liksom EU kommet på banen. Og det sies jo at EU på en måte blir smidd i krisa. Du med din historiebakgrunn, og som har studert EU mange år tilbake, er det sånn at EU blir smidd i krisa, og er det sånn at EU kommer til å komme og styrke ut etter denne store krisen som alle europeiske land er i nå? Er det lov å svare med et annet sitat? Ja, det er det. Jacques Delors, han sa en gang at det er vanskelig å forelske seg i det indre marked. Du vet, det er det nok mange som er enige. Ja, EU-samarbeidet, det er tørt, det er regelstyrt, og det er kompromissorientert, så det er et ganske møysommelig arbeid. Det tar tid. Men dog så viktig. Det er viktig. Det tar tid for EU å snu seg rundt. Og det så vi vel kanskje under pandemiens første fase også. Det hadde sikkert begeistret innbyggerne mer om EU-landene hadde hivet seg rundt og sendt et fly med smittevernutstyr ned til Italia da italienerne først ba om hjelp. Det hadde nok begeistret mer enn den krisepakken som EU jobber med nå, selv om den er viktigere i krona og øre. Men blir EU da for treg i avtrekken til å respondere på denne type kriser? Om EU er treg eller ikke, det tar tid. Det er mange som skal bli enige. Vi må huske at EU er veldig mye mer komplekst i dag enn hva det var, i hvert fall hva det var i begynnelsen, men også i forhold til hva det var før østutvidelser. Det er mange forskjellige interesser som er samlet i EU-samarbeidet. Og jeg tenker det er mye for langt å forvente at de skal finne ut av det på 0,9. Men tror du EU kommer til å komme og styrke ut av denne krisen? For det er jo sånn at EU har jo opplevd så mange kriser i gjennom sin tid. Men kan du se noe om du tror kanskje at denne er nesten en av de verste krisene som EU har måttet håndtert? Jeg tror ikke det er den verste krisen som EU må håndtere. Vel, det er kanskje den mest dramatiske for enkeltmennesker. Men for EU-samarbeidet så tror jeg at den andre krisen som EU står i nå er mer dramatisk. Tenker du da på brexit? Nei, da tenker jeg på det som skjer i EU nå når medlemsland åpent utfordre de verdiene som EU er tuftet på. Men det kan vi komme tilbake til. Altså, hvis vi går tilbake til det her med kriser, EU har alltid i alle fall kommet seg gjennom kriser. Styrka
kanskje, kanskje ikke. De har i hvert fall kommet ut av krisa og i en litt annen form enn da de gikk inn i krisa. Det ser vi jo og nå. Dette her er første gangen at EU-landene er villige til å ta opp felles gjeld for å svare på korona. Men det kan jo bety at når vi da skal evaluere responsen på denne pandemien, så vil man nå komme til det at man ser at faktisk EU ble styrka fordi at man tok tak eller tok i bruk mot den nye type verktøy, eller at man ble mer enig enn det man kanskje ikke hadde gjort i en del andre kriser. Ja, hvis man skal være positiv, så kan man jo se det som et uttrykk for en sterkere solidaritet mellom EU-landene. Den solidariteten som vi ikke så i vår, da Italia først ba om hjelp. Men nå får vi nå se hvordan det går da. Vi ser i hvert fall at EU for første gang tar opp felles gjeld for å finansiere en gjenreisning etter koronaen. Og det har ikke skjedd før. Men du, vi må tilbake til, boka di. Boka di er jo fylt av på en måte, EU sin historie, EØS-avtalen sin historie, som ikke er så rart fordi at du er historiker. Men kan du ikke dra oss litt til gjønning der? For du, sier jo egentlig på en enkel måte at Norge sitt nei til EU i 72 og 94 startet egentlig i mellomkrigsårene. Kan du si litt på en enkel måte hva du mener med det? Jeg kan prøve. Ja, jeg tenker at det er veldig mange grunner til at Norge sa nei til EU. Og jeg tenker at mange av de grunnene strekker seg langt tilbake i tid. Norge var jo for det første en relativt ny nasjonalstat. Første gang dette spørsmålet ble satt på spissen. Vi hadde en grunnlov som inneholdt et eksplisitt forbud mot suverenitetsavståelse. Vi hadde en næringsstruktur som var litt annerledes enn den var i andre land som valgte å gå inn i samarbeidet. Med stor landbrukssektor, havbrukssektor. Ja, litt sånn råvarebasert, og det ble den jo i enda større grad når vi, fant olje, men vi var ikke like. Hvis du tenker på et land som Danmark, da, for eksempel, så pekte interessene ganske entydig mot et EF-medlemskap. Når det først ble sånn at både Storbritannia og Tyskland skulle være EF-medlemmer. Sverige hadde en tung industrisektor. I Norge så var det ikke like entydig. Men jeg tenker også at vi har ført en politikk i Norge som har vært litt annerledes enn det man har prioritert i en del EU-land. Vi har vært opptatt av at det skal kunne bo folk i hele landet. Vi har vært opptatt av å opprettholde en desentralisert bosetting. Og så tenker jeg at vi kanskje også, eller det vet vi jo at vi har, men jeg tenker det kanskje også har betydning at vi har en litt annen krigserfaring enn en del av de landene. Vel, hvis du ser på de landene som først valgte å starte det her samarbeidet, det er jo Frankrike, det er Tyskland, det er Italia, det er de tre Benelux-landene. Altså det er land som var forholdsvis hardt rammet eller herjet av verdenskrigene. Nå var vel krigen hard for mange i Norge også, men i stort så kommer vi ikke fra at vi kom. Vi slapp lettere unna enn de landene på kontinentet som bestemte seg for å gå inn i det som i dag er EU. Så det er de lange historiske linjene nå som er med å forme oss når vi skal ta den store beslutningen både i 72 og 94 om vi skal inn i EU. Ja, jeg tror det. Men et tema som jeg synes er interessant med boka di er jo det du skriver om kvinneopprøret eller kvinneaksjon. Og hvis jeg forstår deg rett, så går du ganske langt til å se det at kvinneaksjon var med veldig og gjorde til at man fikk et nei både i 72 eller 94. Det her er jo, som du sier, det er jo 70-tallet. Det er en sånn bølge av nye sosiale bevegelser som slår innover Vesten og etter hvert også Norge. Og kvinneaksjonen var jo i pakt med det
ja, hva skal jeg si, den hadde en flat struktur. Det var ikke veldig mange aktive, kanskje 1000, men de var veldig aktive. De produserte mye materiale. De var opptatt av å spre kunnskap om hvordan EF-medlemskapet ville påvirke damer. Så de produserte en del trykksaker som ble ganske bredt distribuert. Jeg tror en av dem kom i 10.000 eksemplarer, og det tenker jeg er ganske bra. Og så holdt de folkemøter som også samlet ganske mye folk. Det er ikke, vi snakker ikke om en bevegelse som på noe sett og vis har det samme formatet som folkebevegelsen, med tanke på medlemmer eller hvor bredt de når ut. Men jeg synes det er en viktig ting å nevne, og fordi den setter søkelyset på spørsmål som folkebevegelser ikke var opptatt av. Hva er det kvinnespørsmålene, saker som opptok deg da du stemte i EU-valget i 94? Nei, ikke det aller minste. Hvilke saker var det som opptok deg da? Du er jo født og oppvokst i Steinkjer. Steinkjer er en stor landbrukskommune. I 94 så var det vel over 60% som stemte nei. En ting var du en av dem, og hvilke type saker var det da som engasjerte deg? Ja, nei, på Steinkjer så var det 8496 stykker som stemte nei, og en av dem, det var meg. Ja, nei, som du sa, altså Steinkjer, også kalt Bygdenes by, er jo en landbrukskommune og en senterpartibastion. Da jeg vokste opp så var det veldig flinke senterpartipolitikere fra Steinkjer. Selv hadde jeg odel på en gård ute i Beistan. Faren min satt i kommunestyret for Senterpartiet. Så du var litt farget av faren din antageligvis når du stemte, var det? Jeg følte vel at jeg hadde røtter i landbruket, og jeg sympatiserte veldig med landbruksnæringen. Jeg hadde sympati for denne tanken om at det skulle kunne bo folk i hele landet, og jeg ville også ha selvråderett og et sterkt og levende lokaldemokrati, så for meg var det helt rett å stemme nei til EU i 1994. Men når jeg leser boka di, så er det jo noe i meg som sier at de meningene har endret seg litt i løpet av hva skal jeg si, tida etter 94. Det virker som at du er mye mer positiv til EU i dag enn det du da kanskje var og, i 94, ut fra det du forklarer nå. Ja, nei, det stemmer jo det. Men det handler først og fremst, tenker jeg, da, om at EU i dag er noe helt annet enn det EU var i 94. Og så, for det første så gikk det jo ikke sånn som vi trodde det skulle gå. Det var jo ikke sånn at ved å si nei i 1994 så bevarte vi selvråderetten og styrka demokratiet. Det ble jo omvendt. Vi beholdt selvråderetten i navnet, men ikke i gavnet. Og jeg kunne ikke overskue da jeg visste alt for lite om EØS-avtalen, og det tror jeg veldig mange andre gjorde også. Jeg klarte i hvert fall ikke å se at vi skulle havne i en situasjon hvor vi ble sittende og motta lovgivning fra EU som vi ikke hadde vært med på å vedta, og at vi skulle havne i en situasjon hvor vi ikke var i stand til å holde dem som vedtok politikken ansvarlig. Men, ja. Nei, for det er jo et utrolig spennende tema når man går over til EØS-avtalen og kunnskapen og kompetansen om det. Og du skriver det i boka di et mange mener at det var bra at vi fikk EØS-avtalen når vi ikke ble EU-medlemmer, men du mener at det er stikk motsatt. At vi ikke fikk EU-medlemskapet fordi at vi hadde EØS-avtalen. Men før du svarer på det, kan du da bare veldig, veldig kort forklare hva EØS-avtalen er? Ja, superkort og enkelt. Jeg synes det er kjempevanskelig. Men EØS-avtalen, den er en avtale som gjør oss i Norge til en del av EUs indre marked. Dette er et felles marked, ikke bare for varer, tjenester og kapital, men også for personer. Så det er et samarbeid som gir oss noen muligheter og noen rettigheter, men også noen forpliktelser. Det gjør at vi kan studere,
vi kan jobbe, vi kan bosette oss rundt omkring i Europa på lik linje med innbyggere i EU-land. Mm. Men hva mente du når du har sagt at meg ikke fikk EU-medlemskapet fordi at vi nettopp hadde EØS-avtalen? Forklar deg litt nærmere. Ja, nei, du vet, i Norge vi har jo et veldig langt forhold til EU. Vi har jo søkt om EU-medlemskap 4 ganger. Første gangen var i 1962. Og hvis du ser på hvordan norske politikere har argumentert for et EU-medlemskap over tid, eller i hvert fall i en 30-årsperiode fra 1962 og frem til 1992, så handlet det alltid om markedsadgangen. Det handlet om å sikre den viktige handelen med EU-land. Det handlet om å sikre at norske aktører hadde adgang til det her for oss da, viktige markedet. Det var alltid hovedargumentet for ja-sida. Men i 1994 da hadde vi jo allerede den markedsadgangen via EØS-avtalen, som trådde i kraft i januar det året. Og da hadde ja-sida litt lite tid, tenker jeg, på seg til å bygge opp et godt argument for hvorfor vi allikevel skulle inn i EU, nå når vi hadde sikret denne markedsadgangen. Og det lyktes de vel ikke så veldig godt med, synes jeg. Nei-sida derimot, de kunne jo argumentere akkurat på samme måte som de hadde gjort i 1972, for at vi burde stå utenfor for å hegne om selvråderett og demokrati. Så EØS-avtalen den sparket på en måte beina vekk under det her resonemanget som man hadde kjørt i tiår etter tiår etter tiår. Man måtte snu seg om, og det klarte man ikke. Kan jeg legge til en ting? For det synes jeg er veldig interessant. Da. For det som ble det nye argumentet fra ja-sida var jo at vi måtte med i EU for å sikre medbestemmelse. Så nå har vi jo en situasjon hvor både nei-sida og ja-sida argumenterer for sine posisjoner fra et demokratiperspektiv. Og det synes jeg er interessant. På hvilken måte da? Jo, fordi jeg tenker at et demokrati på EU-nivå, det vil alltid være mangelfullt sammenlignet med et demokrati på nasjonalt nivå. Ja, for det er jo ikke noe tvil om at valgdeltagelsen, EU-valg, er veldig, veldig lav. Hvis du ser på det store bildet. Ja, den er lav. Og vi vil aldri få et, hva skal jeg si, det vil aldri bli likt. Men når vi måler EU-demokratiet, så gjør vi det gjerne fra et sånn nasjonalstatlig perspektiv. Vi måler på en måte demokratiet i EU på grunnlag av en standard som er utviklet for det nasjonale demokratiet. Og når vi gjør det, så vil det man kan få til av demokrati i EU alltid komme til kort, tenker jeg. Men spørsmålet blir jo da om man allikevel skal inn i EU, og det er jo det ja-sida sier, at man må for å sikre medbestemmelse, sikre at man kan ansvarliggjøre dem som vedtar den lovgivningen som vi i dag i stor grad omfattes av. Ja, og så gir det jo på en måte det faktum at Norge er vel også flinkest i klassen i forhold til å implementere EU-regelverk, da uten at man selv sitter rundt bordet og er med og bestemmer det regelverket i EU. Men og du har jo også det faktum at det er vel over 50% av alle saker som ligger på bordet til et norsk kommunestyre eller fylkesting er berørt av EU og EØS-avtalen. Og det er jo da man på en måte kan stille seg sånn, er det jo et liksom demokratisk problem at kanskje norske politikere, norske administrasjoner i fylker og kommuner og fylker ikke kan nok om kanskje den avtalen som virkelig, virkelig preger oss mest da? Tror du at kunnskapen er god nok? Ja, nå skal ikke jeg fornærme hverken politikere eller byråkrater rundt omkring i norske kommuner, men det er i hvert fall et uttrykk for at vi trenger kunnskap om EU-tilknytninga rundt omkring i det norske samfunnet. Jeg er egentlig ikke så opptatt av om folk er for eller mot EU-medlemskap. Jeg er opptatt av at vi må kunne litt mer om den tilknytninga vi har nå. For alt tyder på at den kommer til å
være vår tilknytning til EU i en god stund. Mm. Det et stabilt, høyt flertall mot EU-medlemskap i Norge. Mm. Og jeg tror oppslutningen om EØS-avtalen omtrent på samme nivå. I begge tilfeller så snakker vi om en oppslutning på omtrent i hvert fall 60%, kanskje. Men EØS-avtalen debatteres jo nå. Mange av oss vil mene nesten liksom dessverre at det kan være liksom skummelt å debattere det. Men samtidig så jo den debatten med å skape både mer kunnskap og kompetanse om det. Men tenkte du at den debatten, hvis den fører til at man på en måte vil ha et alternativ til det, at man vil melde seg ut av avtalen som veldig, veldig mange, eller veldig, veldig mange, men ganske mange, mener. Hvor skadelig er det for Norge? Altså hvis man skulle ha kommet til en sånn konklusjon, da, at man skulle ha meldt seg ut av EØS-avtalen, hvor skadelig er det for Norge? Det vet jeg ikke, men vi har jo mulighet til å se hvordan det går med Storbritannia nå, da, uten at det helt sammenlignbare størrelser. Altså hvis vi hadde gått ut av EØS, så hadde jo den gamle avtalen vi hadde med EU trådd i kraft igjen. Så den handelsavtalen fra 1973, som er en handelsavtale. Ja, for det en ren handelsavtale, ikke sant? Det omfatter ikke fri flyt av tjenester, personer, sant? Så den er mye mer avgrenset enn den EØS-avtalen som dekker mye mer. Det er en sånn første generasjons handelsavtale, kan du si, som den regulerer handel med industrivarer, og den bygger ned toll og kvoter. EØS-avtalen er noe helt annet. EØS-avtalen den regulerer jo også tjenester, den regulerer kapital, og den gir rettigheter og forpliktelser til enkeltmennesker. Så den har et mye større omfang, og den virker på en helt annen måte. Den gamle avtalen, den var som den var. EØS-avtalen er dynamisk med hensikt. Mm. Men tror du at man kan komme i en situasjon nå når Storbritannia endelig går ut med å på en måte, snakke om brexit i mange, mange år, egentlig føles ut som. Men nå når de endelig går ut, og man ser resultatet av det, tror du også at mange vil da si det ble ikke så gærlig som jeg trodde? Kan det skje? Personlig så tror jeg ikke det. Jeg mener jeg har sett nå nylig at de som har bedre greie på sånt enn det jeg har, de sier at når Storbritannia går ut, så vil det bety at veksten i økonomien i Storbritannia neste år, den vil reduseres kraftig. Men eksperter tar jo feil rett som det, og nå er det jo så mye som vi ikke hadde sett for oss som skjer, så hvem vet. Men nei, jeg tror oppriktig at det at Storbritannia går ut, det vil medføre en krevende situasjon for Storbritannia. Fordi når du har integrert i, ja, hva blir det, nesten 50 år siden 1973, så gjør du så mye som du kanskje ikke tenker over at du har gjort når du står der og skal vikle deg ut av alt det der igjen. Så jeg tenker at det blir en stor jobb, en krevende jobb. Men for oss så er det jo, vil det jo være interessant å se hvordan det her utspiller seg. Mm. Ja, for resultatet av det vil jo fort bli brukt av den ene eller den andre siden, vil jeg tro. Men det er jo ikke noe tvil om sånn som du sier, den EU-debatten har man jo egentlig ikke lenger i Norge. Det er veldig få som debatterer EU, men det er mye viktigere heller da, å kunne diskutere EØS-avtalen og få opp måte, kunnskapen og kompetansen om EØS-avtalen. Jeg tror jo at det er mange studenter som reiser til London og studerer, eller reiser til Frankrike og studerer. Mange bedrifter som sender varene sine ut innimellom tech EØS-avtalen litt fint. At man på måte, ikke tenker over det, men at den dagen man hadde kommet dit, at man eventuelt skulle ha meldt seg ut av det, så hadde man virkelig, virkelig sett den store inngripen som EØS-avtalen har da, i Norge. Ja, jeg tror det. Jeg tror i det hele tatt at det ville være fint om vi brukte mer tid på å diskutere tilknytninga, sånn som den ser ut nå, og sånn som den påvirker oss i dag. Mm. For denne debatten for eller mot, enten det er for eller mot EU, eller for eller mot EØS-avtalen, det er ingenting som tyder på at det er en veldig aktuell debatt, i den forstand at det vil bli noen endring
i den norske tilknytningen med det første. Men litt tilbake til brexit. For oss som interessert i EU og EØS og internasjonalt samarbeid, så jo det et interessant fenomen å følge med på. Tror du også at nå når Storbritannia går ut av EU, at det svekker EU som en internasjonal institusjon? Både med tanke på at de går ut, men også egentlig litt at du har en del andre europeiske land som har uttrykt at de kunne ha tenkt seg å gjort det samme. Jeg tror at det er uheldig for EU at Storbritannia går ut, og at EU gjerne hadde sett at Storbritannia ble værende. Når det er sagt, så tror jeg ikke at en brexit vil føre til at det blir en kø av land som ønsker å følge Storbritannia sine fotspor. Hvorfor ikke? Nja, altså hvis du ser på de landene som de litt sånn, dem du kanskje kunne tro var opplagte kandidater, da, eller de landene som... Sånn som Polen, Ungarn. Ja, altså land som er i konflikt med de verdiene som, eller med EU sitt verdigrunnlag, og som åpent utfordrer de verdiene som EU-samarbeidet er tuftet på. Altså hvis du ser på meningsmålingene i landene der, så er det jo ingen sted at oppslutningen om EU-medlemskapet er høyere. Men tror du det også? Men hva er grunnen for det? Er det fordi de ser hva de får igjen? For spesielt i Polen og Ungarn så har du jo regjeringer som har vært veldig tydelige på hva de mener om EU-samarbeidet, og at de egentlig kunne ha tenkt seg ut. Jeg tror, ja, dels så tror jeg det handler om hva de får igjen, for det her er jo land som er, hva blir det for noe, netto bidragsmottakere. Ja, de får mer ut av EU-budsjettet enn det de putter inn. Men så skal vi jo heller ikke glemme at det her er land som, ja, nesten litt sånn som Norge var i EU-spørsmålet, er nesten delt på midten. Hvis du ser det siste valget i Polen, sant, det var veldig sånn close race. Så jeg tenker at for dem som er motstandere da, av den politikken som BiS-partiet fører i Polen, da, for eksempel, så fremstår jo EU-medlemskapet som en slags... eller sånn. Det er det de setter sin lit til. Absolutt. Og det er klart at mange av de landene har jo fått uendelig mye igjen. Helt klart. Fra EU. Men et litt sånn stort spørsmål når vi begynner å nærme oss slutten. Hvis du ser på EU om 10 år, for 10 år tilbake, så hadde vi ikke kunnet sagt at hva er den situasjonen som er i dag. Men hvis du da med din historiske, liksom, som historiker og med den bakgrunnen din, hvis du skal da se litt fremover, hva er EU om 10 år? Nei, det synes jeg jo, det er jo et kjempevanskelig spørsmål. For tenk hvis du går 10 år tilbake i tid, eller 12 da i hvert fall, så var det jo ingen som kunne se for seg at du skulle få den gjeldskrisa som... det viste seg at mange av EU-landene var i. Det var ingen som så for seg flyktningekrisa. Det var ingen som så for seg korona. Det var ingen som så for seg at demokratiske land skulle velge å bevege seg i en ikke-demokratisk retning. Så, og vi historikere, vet du, vi er veldig forsiktige med å spå om fremtiden. Men jeg tror at... Men desto artigere å spørre dere. Ja, kanskje. Vel, det vi har sett... Jeg tenker at EU-samarbeidet, det er ikke noe hokus pokus. Det er land som har valgt å samarbeide om utfordringer som de ikke klarer å løse alene. Og så lenge EU leverer sånn noenlunde på de utfordringene, så vil de her landene fortsette å samarbeide. Så er det jo et spørsmål, hva er noenlunde? Det er jo et definisjonsspørsmål. Men jeg husker veldig godt 10-12 år tilbake. Da var jeg jo i trainee på Trøndelags Europakontor og bodde og arbeidet i Brussel, og da jobbet jo EU med Lisboa-traktaten. Altså, det var ikke måte på for en liksom, optimisme og en sånn positivitet som var i EU-samarbeidet på den tid. Og jeg husker ikke liksom, ordrett det som sto i liksom, Lisboa-traktaten, og det man da debatterte og snakket om i EU, men det var en sånn uendelig liksom, optimisme i EU, og blant alle EU-land også. Og så er det litt sånn følelse av at det liksom gikk litt sånn nedover. Du fikk liksom krise på krise på krise. Og så har man for så vidt kommet seg godt ut av de krisene. Og noen vil kanskje mene at man har kommet seg styrka ut av det. Sånn, tilbake til det vi startet på med den krisen man nå er midt oppi med pandemien.
Men det er jo det som gjør dette antageligvis vanskelig å predikere hvem man er om 10 år også. Ja, nei, du har jo rett. Det har jo gått unna bak etter, etter Lisboa-traktaten. Men så vet vi jo ikke riktig hvordan det hadde gått uten EU heller da. Det er et veldig godt poeng. Det er et veldig godt poeng. Vi skal nærme oss slutten, Lise, men du sitter jo og skriver på en ny bok nå. Om for så vidt samme tema. To ord om den boka. Ja, jeg gjør det. Nei, denne boka det er jo en bok om Norge sitt forhold til EU. Jeg prøver å skrive en liten bok om EU. Det er en sånn liten serie som heter En kort introduksjon til. Og jeg skriver en kort introduksjon til EU. Hvor jeg prøver å løfte fram og diskutere noen av de sidene med EU som jeg synes er litt kanskje underbelyst da, i den norske debatten. Sånn som at EU er et rettighetsfellesskap, og at EU i alle fall prøver å være et verdifellesskap. Mm. Som en del av det å øke kunnskapen om både EU og EØS-avtalen. Det er veldig bra. Lise Rye, historiker ved NTNU, tusen hjertelig takk for et interessant bokbad, og anbefaler alle å lese boka Norge i Europa. Tusen takk. Selv takk. På vegne av Trøndelags Europakontor, våre medlemmer og samarbeidspartnere, takker vi for at du tok del på dette webinaret i regi av Europadagene 2020. Vi håper at dette har vært nyttig for deg. Vi ønsker å høre dine tilbakemeldinger, slik at vi stadig kan bli bedre. Du kan også se våre andre webinarer digitalt i etterkant på europadagene.no. Takk for i dag, og hold deg frisk!